Hva tenker du om at Nargis Mohammadi ble tildelt Nobels fredspris i år? Det synes jeg var helt fantastisk. Du vet, hun har jo vært en æresmedlem i Norsk Penn i mange år, så vi har kjempet for henne, for hennes sak, og håpet at hun kommer ut, og nå håper vi jo enda mer at det skal skje. Det er ikke så ofte fredsprisvinneren ikke får anledning til å være her i Oslo under Nobeldagene, men denne gangen skjedde det igjen. Hva tenker du om det? Jeg tenker at det også skjedde i fjor, hvor Ales Bialyatski for eksempel i Hviterussland ikke kunne komme ut. Så jeg tror vi skal være veldig bevisst på at de som er våre største helter i vår tid, de er fengslet, og vi bør gjøre mer enn bare å gi dem en fredspris, tror jeg. Vi ser at demokrati og menneskerettigheter er under press i flere land, også i Europa. Hvorfor har det blitt slik? Fordi man har ulike interesser, og derfor er det veldig viktig at et land som Norge, at vi står veldig fram som det ganske unike landet vi er, og forsøker å inspirere andre til å stole på verdier som ytringsfrihet og åpenhet og demokrati. Hvorfor er det viktig at vi som er unge engasjerer seg i menneskerettighetsspørsmål? Det er et veldig stort spørsmål, og da vil jeg svare med at fordi jeg mener det gir livet mening, rett og slett. Vi tror ikke så mange i Norge hadde hørt om Nargis Mohammadi før hun fikk fredsprisen. Er vi for likegyldige til det som skjer rundt oss? Det er ikke så rart at ikke mange hadde hørt om Nargis Mohammadi, men en del hadde det, og derfor kom hun på radaren for Nobelpriskomiteen, og derfor fikk hun også prisen. Men det er klart det er mange ytrere, kunstnere, journalister som er fengslet over hele verden. Det er ikke så lett å hjelpe alle, men vi kan hjelpe noen. Det er mange rundt omkring i verden som utsetter seg selv for fare ved å stå opp for menneskerettighetene. Hva tenker du om det? Jeg tenker at noen mennesker er utrolig modige, de er inspirerende, og vi må støtte dem alt vi kan. Føler du noen gang for å gi opp at det ikke nytter å få til endring? Nei, det gjør jeg ikke. Jeg tror at det er mulig å få til endring, og det hørte jeg også at Nargis Mohammadi sa i sin tale i dag via datteren, at hun har troa, og da må vi ha det også. Tusen takk!